Hei Preben, og velkommen tilbake til Mons med Ryman! Yeah! Hey! Nei, det en ørken. Er det ørkenmod, Ryman? Ja, det ørkenmod. Nei, i dag så det en Cranecraft-mod. Tog? Tog. I dag NSB? Tog! Skal vi lage NSB? I dag skal vi lage NSB, og nå skal jeg bare lage først en bok, en guide. Guide! Nice! Modden er veldig komplisert, så les den greia her. Og det gjorde du. Det 88, sier du? Det 88, sier jeg. Ja, ja! Det veldig mye her, så jeg går bare fort gjennom det. Du nesten rive på. Ja, ja. Ok, så her, der lager du en ting. Nei, er det ting du kan lage, du må bare lese for herregud, altså har ikke... For hodet min, bare se på det. Jeg fikk det selv. Hodet min! Hva? Hva er det her for noe? Jeg skal vise litt etterpå hva de forskjellige tingene er. Men det er bare for å få liksom litt layouten av hvordan ting er. Åja, men... Hæ? Er det bare mitt hodet nå som bare... Cranecraft. Det for mye på oss. Hva det her med nå? Jeg skjønner ingenting, ja. Nå det klær. Er det klær, da? Ja, nå det togklær. Det sikkert de første 10 siden av boken, liksom. Første 20, tenker jeg. Her alle tingene du kan lage i Cranecraft. Hæ? Altså, du har... Ja... Ja. Engine og altså, ja, du har... Jeg tror det er Feed the Beast for komplisert. Det her ja. Er jo, ja, vet ikke. Ja, her er også ting du kan lage. Det var egentlig ganske kult da. Den der vindmølle-greia, driten jeg fikk på. Ja, det er vindmølle og vannmølle og... Runde ting i Minecraft! Boom! Train workbench. Masse workbenches og just ting og sånt. Det er jo ekstremt komplisert og... Her er det hvordan du lager tog. Det er forskjellige ages av stilige age. Og jeg som har puttet ting i der for å lage toget. Ja. Og ja, se her da. Wow. Nå kan du fly tydeligvis. Ja, her kan vi fly. Jeg visste ikke at tog kunne fly, ja. Nei, det er en zeppelin. Åja, åja. Åja. Det var jo dritkult da. Nice! Du trøkte R for å komme inn på, for å legge kull inn og sånne ting. Åja, ja, jeg har gjort det før faktisk. Det er jo dritkult. Ui! Det går med sånn til å fly, vet du. Nice. Nå skal jeg vise hvor komplisert det egentlig er. Hæ? Wow! Har du gjort alt det der? Nei, jeg har bare satt det inn, men det er liksom... Kødder du med meg? Det er alle mulighetene av tog og vogner og alt det greiene her da. Jøssen, det er jo helt sykt. Det er veldig, veldig, veldig mye. Mye muligheter da. Ja. Det er sånn fordi de her folkene som driver og samler på seg små greier, det er perfekt for dem. Det er en gris, ja, nice. Ja, nå skal jeg vise noe av det kule jeg fant ut i... I min måte her? I min måte her, sånn, ja. Hva jeg kunne gjøre med forskjellige toga, da. Hva skal du da? Åh, shit, hava! Det er sånn, når du legger tracks og sånne ting. Ja, hva skjer her da? Nå skal jeg vise deg hvordan man legger tracks og lager tunnel. Åh, du kan legge tracks ned på? Åh, ja, det er sånn her som borer seg igjen, ja. Bare... Åh, shit! Det er swag, altså. Så nå velger jeg at det skal være tre i bånden under tracksa, og det er masse tracks jeg legger på der, og så driver jeg surre litt rundt med hva som skal være rundt i tunnelen og på toppen og sånne ting. Åh, seriøst? Skal du gjøre det? Ja. Jeg vil ha dette med i Feed the Beast! Det var dritkult! Yes, nå... Og så bare legger de kull for å starte. Åh, ja. Ok, jeg skjønner. Nå skal vi kjøre en greie her. Åh, shit, det går av seg selv, da! Nei! Nei! Seriøst! Mamma, jeg vil ha den der nå! Kjøp den! Det var dritkult da! Seriøst! Nice! Nå skal jeg bare sette på et tog for å vise hvordan man kjører tog også da. Åja, og du får eget spille med til bakka. Ja. Trykker du på R for å komme inn på den. Der er jo steam-tog, så du må ha vann og kull. Ja, se der ja. Nice! Og så kjører du bare. Ja, nå er den kald da. Nå er den kald, nå må vi vente til motoren blir varm. Ja, ah, jeg skjønner. Realisme her, vet du. Mm. Ja, vel, det er siden jeg går med som kjører tog, da. Så realistisk det, altså. Nå er det mye varm, så nå kan vi starte... Og se på partiklene, de bare bøyer seg rundt også. Ja. Satan, var kult. Det er ganske fancy. Ja, ikke så raskt, da. Det blir raskere, bare vent. Bare vent, det er ok. Kom igjen, kom igjen! Kommer du til å bli forgiftet ditt, den her? Ja. Det er jo, det er ikke så smittig, det. Nå starter det går litt raskere. Hva er det her, ja? Åh, oh, nice, nice. Jeg går inn i en dungeon, eller jeg vet ikke hva som skjedde her. Åh, jeg krasjer nå, eller? Det The leg! Det er sykt, ass! Seriøst!
Det er Ultimate Swag. Oi, hva skjedde, Thomas? Ja, det er rullet. Ja, ja, uansett, her har vært Train Mode, var det ikke det? Ja, det er noe sånt. Ja, det er noe sånt. Uansett, har du sett mer mods? Trykk liker, det er link ned i description. Og ja, vi er fremstendig. Og Ruben, takk for å være med. Ha det bra! Ha det!